Vi hadde behovet for kvernpump som kunne kverne stor fisk på kort tid. Vi var ute etter et solid produkt, og etter en evalueringsprosess så falt valget på en pumpe fra Ydra. Jeg er Terje Bremnes, jeg jobber I Grieg Seafood Rogaland, her på stamfiskavdelingen I Erfjord. I fjor så hadde vi fisk som var godt over 20 kilo. Og vi kan jo ta et eksempel, det var jo det at Ydra ønsket å komme inn I fjor og kjøre en test åt oss. Så de kom inn og skiftet pumpa til helt nye. Etter det så kjørte vi en 70-80 tonn. For litt av sånn siden så var de og tok ut den pumpa. Og vi så ikke merket hele tatt på knivene. Så det veldig godt produkt. Jeg vet jo at Ydra jobber hardt med produktutvikling. Automatisering og digitalisering I jo fremtiden. Og vi ser jo frem til å se Ydra sin serie utvikle seg videre fremover. Sånn at prosessen vår blir både bedre og mer effektiv og enda mer bærekraftig. Dette jo en av de kraftigste pumpene som vi har sett på markedet. Den har en stor kapasitet og kan kverne mye og stor fisk til ensilasje på relativt kort tid. Det gjør ensileringsprosessen vår mye raskere og mer effektiv enn hva den har gjort før, og sånn at vi får gjort om fiskeavfallet til et biprodukt på en bærekraftig måte.